Da er vi over på del 3 av testen om nervesystemet, og den testen handler da om hjernen. Og her ser man et bilde av en klasse. Det sitter da en luring midt i klassen og sier: "Hey, Mr. Osborne, may I be excused? My brain is full." "Hey, Mr. Osborne, kan jeg få gå? Hjernen min er full." Mange ganger når lærere står og plaprer og babler om en masse faktum og ting du skal lære deg, så vil nok hjernen din også bli full. Og da har du vel egentlig liten lyst til å bli sittende. Men vi går videre på hjernen. Lille hjernen hjelper store hjernen med å styre bevegelsen. For eksempel huske hvordan du trikser i fotball. Den teknikken der, den blir da lagret i lille hjernen, sånn at når store hjernen setter i gang og skal få det til å trekse med ballen, så henter den informasjonen fra lille hjernen. Velg noen helt spesifikke menneskelige egenskaper når vi sammenligner oss med andre dyr. Vi har fingerferdighet, vi har fantasi, og vi har et rikt språk. Det er de tre tingene, tror jeg, som er riktige her. Noen dyr kan faktisk lage redskaper, for eksempel aper. Sjimpanser kan lage redskaper som de knuser nøtter med. Styrke er i hvert fall ikke riktig. Mange dyr er mye sterkere enn oss. Oppreist gange er heller ikke riktig. Det har jo for eksempel en struts. Fin motorikk er heller ikke riktig. En god del aper har også veldig god fin motorikk, altså motorikk i fingrene. Neste. Hvilke tre hoveddeler består hjernen av? Ja, hjernen, den består jo av store hjernen, som er her fremme, lille hjernen, som sitter her nede, og hjernestammen, som er den delen som er under hjernen her, og som er forbindelsen ned til ryggmargen. Så det er hjernestammen, lille hjernen og store hjernen. Jeg bruker ofte å ta med hypofysen, altså det som henger i den tråden her, den erta som henger i den tråden her, som en del av hjernen, men det blir ikke riktig hvis vi følger læreboka. Så det er de der tre tingene som hjernen da består av. Neste. Hvor stor del av hjernens vekt har store hjernen hos en voksen person? Det er om lag 90%. Store hjernen utgjør en veldig stor del av menneskehjernen. Neste. Hvilken del av hjernen kobler de to hjernehalvdelene sammen? Ja, de to hjernehalvdelene jobber jo godt med hver sine ting. Men for at de to delene skal kobles sammen, så har vi noe som heter hjernebroen. Hjernebroen er det som er riktig her. Neste. Her skal vi sortere setningene, sånn at dette blir riktig. Og det kan være vanskelig hvis du har leseskrivevansker. I så fall skal du bare hoppe over denne oppgaven her. Men vi starter her med å lete etter den delen av setningen som starter med stor bokstav, og da er det gjennomsnitt mottar. Og så kommer hver nervecelle, informasjon fra, 100 ulike nerveceller, og sender informasjonen videre til 100 andre celler. Så sånn skal den setningen da se ut. Hvilken del av hjernen er det som lagrer teknikk i idrett, for eksempel triksing med fotball? Ja, det har vi jo egentlig sett på før, det er lille hjernen. Neste. Nei, virker nok ikke. Den amerikanske pastoren Martin Luther King, som vant Nobels fredspris, og han holdt en berømt tale som heter «I have a dream».
mentale senteret I hjernen. Altså her, så vidt jeg husker, det innenfor tinningen til venstre på hodet. Så det vil det være. Men her kan på den siden, så innenfor tinningen der. Neste. Hvor lang tid kan hjernen overleve uten tilførsel av frisk blod? Det I, så vidt jeg husker, 5-10 minutter. Det ikke veldig lenge. Så hvis hjertet slutter å slå, så vil kroppen til slutt dø fordi hjernen ikke får tilførsel av blod. Så derfor det viktig at man får hjertet I gang igjen hvis hjertet stopper. Cellene I hjernen vil dø uten blod. I blodet finnes det oksygen og næring. Spesielt oksygen viktig. Og får ikke cellene oksygen, så vil de dø. Når nervecellene I hjernen begynner å dø, så det ingenting som kan berge deg, fordi det jo hjernen som skal styre kroppen. Det jo hjernen som på en måte den du I bunn og grunn. Neste. Hvilke av disse tingene kontrollert av hjernestammen? Hjernestammen den styrer ting som du skal slippe å tenke på selv. Så hjerterytme, reflekser. Ikke språk, for det bevisst. Ikke syn. Det blir styrt av den bakste delen av hjernen. Bevegelser? Nei. Det lille hjernen. Pusting? Ja. Blunking? Ja. Blunking kan du jo, og pusting, det kan du jo også styre bevisst, men blunking og pusting skjer også automatisk, uten at du trenger å tenke på det. Hvor ligger synsenteret I hjernen? Synsenteret sitter bak I hjernen. Hvis du ramler og slår bakhodet ditt, så kan du se stjerner. Hvor ligger høresenteret I hjernen? Det ligger rett over ørene. Så her ser du. Her ser du en som har betennelse I øregangen. Det finnes noe som heter cochlea implantat. Og da plasserer du noen elektroniske saker inn I hodet som kobler sammen ting I øret med høresenteret. Det noe man har brukt siden 1980-tallet. Det gjør at folk som døv kan lære seg å høre. Hvilke av disse tingene styres av høyre hjernehalvdel? Ja, da det jo sånn at høyre hjernehalvdel, den styrer ting som har med følelse og fantasi å gjøre. Så fantasi, og så den styrer ikke høyre side av kroppen, for hjernen jo krysskoblet, så den styrer da venstre side av kroppen. Den styrer ikke tid, for orden og system, det det venstre hjernehalvdel som jobber med. Logikk, det styrer den heller ikke. Kunst, ja. Matematikk, nei. Musikk, ja. Det som har med følelse og fantasi og kunst å gjøre, det styres av høyre hjernehalvdel. Neste. Hva kalles det ytterste laget på storhjernen, som om lag 3 mm tykt? Det kalles for hjernebarken. Det her alle de av hjernesentrene I hjernen som styrer forskjellige ting lik. For eksempel høresenteret, talesenteret, bevegelsesenteret og så videre. Det kalles da hjernebarken. Det så tynt at hvis du hadde kunnet gjort det, så kunne du ha skrellet det bort med en ostehøvel. Hvilken del av hjernen det som gir menneskene sine spesielle egenskaper? Ser du et bilde her som et hint da? Du ser jo at storhjernen hos mennesker spesielt stor.
i forhold til for eksempel hos hund. Men også mye større enn hos aper. Og også større enn hos delfin. Så det riktige her er da stor hjern. Og det er den delen av hjernen som kalles for pannelappen her fremme, som skiller mennesker helt klart ut fra andre dyr. Her er også en sånn setning du skal sortere. Hvis du har lest skriveproblemer, ikke bry deg om det. Starte med den delen av setningen som har stått hos deg. Det er først når nerveimpulsene når sansesentrene i hjernebarken at vi får dannet sanseinntrykk av verden rundt oss, og sånn skal den setningen være. Hvor stor del av energien i kroppen brukes av hjernen når vi hviler? Det er om lag en fjerdedel. Så det er ganske mye. Hjernen utgjør jo egentlig en veldig liten del av kroppen. Den er omtrent så stor som to knyttnever når du holder dem mot hverandre. Så hjernen utgjør under 10% av kroppen. Og man likevel brukte den veldig mye energi. Hvor mange hjerneceller har et voksent menneske? Mer enn 100 milliarder. Og det er fryktelig mye det da. På jordkloden i dag så bor det vel, finnes det vel omtrent litt over 7 milliarder mennesker. Men det er veldig mange flere, altså i hvert fall 14 ganger flere nerveceller oppe i hodet ditt når du er blitt voksen. Og det er på grunn av alle mengden av nerveceller, og på grunn av at de kan koble seg sammen på så mange forskjellige måter, at hjernen vår er så komplisert som den er. Kan jobbe med så mange forskjellige ting. Hvilke av disse tingene styres av venstre hjernehalvdel? Ja, venstre hjernehalvdel styrer jo orden og logikk og system. Så fantasi er ikke riktig. Venstre side av kroppen er heller ikke riktig, fordi hjernen er jo krysskoblet, så det styrer høyre side av kroppen. Kunst er heller ikke riktig. Logikk er riktig. Språk er riktig. Tid er riktig. Ikke musikk, men tid og matematikk. Så det er orden og system, logikk, matematikk og høyre